Vel overstått tredje kvalifiseringsrunde. Du valgte å sende Tommy inn i alternativsporet etter allerede første runde når han lå på førsteplass. Hva var tanken? Det har vært vått. De har vannet banen tidlig i dag. Så det var veldig, veldig vått. Og det underlaget som er her gjør at det blir ekstremt vått og glatt. Så vi tok en avgjørelse egentlig ganske tidlig når vi ser de andre som trener og sånne ting før oss, at det faktisk er lønnsomt å kjøre joker. Det var omtrent ett sekund raskere å kjøre joker skulle det utenfor skulle være, så vi bare gambla. Kjørte han inn i joker selv om han lå i tet der, og det viste seg å være ganske bra. Absolutt. Manglet nok litt fart i forhold til Robin som var bak der. Tommy dro fra på enkelte steder, men Robin tok veldig mye innpå på andre steder, så det ble ganske tight til slutt der. Robin fikk etter hvert kom forbi på målstreken, men fikk 5 sekunder tillegg for å være for langt utenfor banen. Da. Så Tommy fikk jo heatseieren, så ganske bra. 13. plass, ok. Det ble litt, som han kjørte, det var vått. Banen har tørket opp, så det ble litt urettferdig forhold, om vi kan kalle det det. Men ja, det er bra. Avansert et par plasser, og underholdende var det. Ja, det var veldig gøy å se på.